Hei og velkommen til fredagstipset. I dag har jeg fått med meg Eline fra Microsoft som skal vise oss alt det tøffe og nye med den nye startmenyen i Windows 10. Vi har jo da i Windows 10 fått tilbake den etterlengtede startmenyen som dere husker fra Windows 7. Så nå skal jeg vise dere litt hvordan den ser ut og fungerer. Startmenyen i Windows 10 er veldig mye mer personlig og bedre enn det den var i Windows 7. Som du ser så har man da de vanlige tingene som du kjenner fra startmenyen på Windows 7 til venstre. Hvor du her nederst finner alle apper hvor alt du har er listet opp i en meny. Du kan også søke i hele Windows ved siden av knappen hvis det noe du ikke finner. Det personlige aspektet er at du her kan legge til de applikasjonene på PC-en din som du bruker mest. Alt fra browseren din til bildene til nyhet, trening, vær, hva du vil. I tillegg kan du også endre størrelse på startmenyen i forhold til hvor mye det er du har der og i forhold til hvor mye du vil vise. Så du kan enten ha den lang og bred, eller så kan du ha den høy og smal. Så du må scrolle deg nedover for å se alle applikasjonene dine. En annen mulighet i Windows 10 er dette som heter Task View, eller oppgavevisning, som du kan trykke på, hvor du da får opp alle vinduene du har åpen på det desktopet du er inne på. Alt fra da igjen internett og mapper og Office-programmer, alt du har åpnet. Så da får du en lett oversikt over det. Trykker du bare på den igjen for å få den igjen. Vi har også fått en del nye funksjoner for å navigere deg rundt på laptopen med touchpadden i Windows 10. Den første jeg skal vise nå er den hvor du tar tre fingre. Nå ser du jeg inne på inne i Edge, den nye browseren. Dra tre fingre ned. Da kommer jeg til en clean desktop. Og en gang andre veien, da får du også opp alle tingene du har oppe på PC-en din. Det er veldig enkelt. Du navigerer deg veldig enkelt ut.